Da skal jeg ta en som er sendt inn fra en som heter Vibeke. Hei, Vibeke! Hun skriver: hva er det mest kvinnevoldelige dyret i jungelen? Har ikke peiling. Vet ikke. Moskusen. Hæ? Moskusen. Den er veldig stor. Det er nok. Det virker jo veldig ironisk. Det er ikke ironisk. Nei, vi ler meg gjerne. Ja, ja, det er veldig morsom, men den er veldig kvinnefintlig da. Hvis du først skal være kvinnefintlig, så passer han jo fint da. Ja, men du... Hva begynte kaptein Sabeltann å synge etter de hadde vært i en liten afrikansk landsby? Har ikke peiling. Nei, hvis dette her er noe... Hiv og eit! Hørte skatten vår! Nei, nå gror vi han ned. Tore, det virker som om du synes dette er gøy. Det er ikke gøy, det er støtende for veldig mange mennesker som har... Altså, dere kan sende deg rett i kringkastingsrådet. Denne debatten har rast i media i mange hundre år. Hvilken debatt da? Om den er støtende eller ikke, og den virker den selvfølgelig støtende. Bare inkluderende for de som har HIV og AIDS. Er det meg nå? Er det det? Ja, vi kan godt ta en da. Den er fra Daniel. Hei, Daniel. Han skriver som følger: vet dere hvorfor Max Mekker puler med Alfa? Kan du slutte nå? Hva er det bare voldsomt med lytehumor som renner ut av den skjøttende kjeften? Hvilke lyter er det som er? Strengt at puling er ikke lyte. Nei, det er bare en lyte, er det? Nei, for deg er det kanskje en lyte. Det er underbuksehumor. Det er underbuksehumor, Tore. Skal jeg omformulere? Ja. Ikke fortell han så veldig høyt da. Fortell han forsiktig. Så rolig. Vet du hvorfor Max Mekker har sex med Alfa og ikke med Bjørne? Nei, jeg har ikke peiling. Fordi Bjørne er allerede betjent. Ja, den var litt fin. Han er betjent, er det du prøver å si. Hva sa jeg? Er betjent. Han er allerede betjent, står det. Ja. Slutt. Hei, sånn gutter. Vet dere hva Askepott hadde blitt kalt hvis hun var lesbisk? Ja, nei. Og så skriver Leif Kniven. Ja. Skikkepott. Det er jo ikke noe gøy. Nei, det er jo ikke noe gøy, sant? Du hører jo ingen le her i studio i hvert fall. Ja, eller ikke. Nei, og så må man være litt forsiktig når man skriver en tekstmelding, og så lese over 1-2 ganger. Vet du hva? Hvis han hadde skrevet den helt korrekt, så tror jeg ikke jeg hadde ledd av den heller. Hvis han var alt for grov. Ja, den var for grov, selvfølgelig var den for grov. Har dere hørt om dama som var så våt at flatlusa brukte sprekken hennes til å rafte i? Jeg mangler ord, jeg. Du kan sende den opp til kringkastingsrådet. Kan gjøre det. Ja. De sitter og venter. De sitter og klør seg ræva der oppe på kabelen. Den er bare inkluderende for alt som har flatlus. Jeg synes han balanserer på en knivsegg nå. Ja, men hvis jeg balanserer på en knivsegg, så skal det være greit. Ikke knivsegg. Jeg prøver å ta en litt koseligere enn jeg. Ja, kan jeg ta en dam? Ja. Den er helt hyggelig altså, ikke noe sånt i det hele tatt. Den er fra Eirik og Asger, de er bilmekanikere. Hei, begge to. De skriver: vet du hva bensinen sier da den kommer ut som eksos? Nei. Jeg var inne på tanken. Nei, det var fint. Ja, det var rund og god, ja, og sympatisk og jovial. Trygg og fin og ikke noe slag her eller der.